rask svømming i banken nummer 1. Vi har Marte Løvberg fra Norge på første etappe. Hun har satt norsk gullrekord på 200 meter fri tidligere i dag. Vi ser hvem av de andre jentene her som er på å følge Danmark. Vil jo ha et bra lag. Vi svømmer i bak 8 meter i kamper. Uli Kent Jensen, Josefine Holm og Freya Gram. Og vi har en veldig sterk åpning i Danmark nettopp, eller i Grand Prix. Vi har en åpning her. Looks like he's dead.